Dagsnytt klokken 12. Ja, riktig god morgen. Det ser jo nesten ut som en god morgen også her i Merida. Litt kald, men sånn er det. Ja, jeg må nesten få lov å begynne med å takke alle for alle de flotte hilsenene jeg fikk i går. Både på YouTube også da, men først og fremst på Facebook, og litt på sånn PM også. Og dessverre så er det noen som har sendt meg en MMS. Den klarer jeg jo ikke lese. Det er det eneste jeg misliker med iPhone, det er at de ikke har MMS. Men hvorfor bruker dere MMS? Det er jo så gammeldags. Det går jo an å bruke dette her iMessage i stedet for. Eller Messenger, sånn som Ove gjør, fra San Miguel de Salinas. God morgen, her er vær fra San Miguel. Ja, i dag blir det halvskyet. Som det blir rundt 18 grader. Natttemperaturen ligger på rundt 9 grader. Vinden kommer å ligge på rundt 6 meter i sekund i dag. Omtrent samme det går. Kanskje litt grann av vinden. Men det ser ut for så til grei i dag. Så jeg ønsker alle sammen å ha en riktig god lørdag. I Øygarden der har været stilnet, så det er ikke sånn ja, det er mye roligere, det er ikke mye sjøgang. Det er et fartøy. Ja, fartøy og fartøy. Når du ser hva det er, så er det vel knappast et fartøy. Det er et fartøy, den tankbåten. Jeg tenkte på denne lille der da. Om det er dykkere som holder på. Men jeg vet ikke. Vi får se. Det er i hvert fall lite som tyder på at yngste kommer til å seile i dag heller. Jeg husker den dagen det skjedde, så ringte de med å ta den opp neste dag. Og om morgenen neste dag så sa de at jobben skulle være gjort før kvelden er omme. Og der ligger den. Og kanskje annet. Det er Norges ære som ligger der. På direkte sendt utritning så russere og alle kan se det. Drittvær. Drittvær. Elendig drittvær, så alle bladene falt av treet. Ja, Knut. Det blir sikkert bedre snart. Ja, velkommen til kaffebloggen på 1. desember. Ja, i går så tente de julelysene i Merida. Og her ser dere Plaza de España. Og det er vel alt jeg kommer til å gjøre med Plaza de España. Det er å vise de hjørnene her, for at jeg boykotter Plaza de España etter det disse galne politikerne gjorde. Tidligere var det et bra liv på Plaza de España med flotte kiosker. Han Carlos, han drev jo kiosk der. Vi var jo stamkunder der i mange, mange år. Nei, vi går ikke på plassen lenger. Og det reduserer jo litt at besøkene våre på andre steder også, for eksempel på Casanano. Der er vi ikke så ofte lenger, men i går så spiste jeg denne her med en helt fantastisk gode secretoen. Sikkert også spiste en secreto og synes det var godt. Kanskje vi kommer til å gjøre det om en drøy uke eller noe sånt også. Du vet, om en uke fra i dag så skal vi på en dagstur til
Jeg har ikke bestemt helt om det blir til Sevilla eller til Malaga, men får se. Jeg var jo på dagstur til Malaga for 14 dager siden. Det er litt langt for dagsturer. Vet du at når jeg ikke har orden på den ene telefonen min, for det klarer jeg ikke å få til, takk for alle gode tips, men min telefon den oppfører seg ikke sånn som det står i manualen at den skal gjøre. Så har jeg altså, på grunn av denne feilen, så har jeg lagt de der slow motion greiene for 2 dager siden og sånt. Skal vi se hva... Jeg klarer å lese kommentarer på iPaden også, men det er jo så tregt. Skal vi se. Knut sier at galleri er glimrende. Utsolgt på alle utstillingene. Ja, du har rett i det, Knut. Jeg lurer på om han skal ta en utstilling til nå, skal vi si en formiddagsutstilling. Før vi ser på mer om artikkel 13, EU, copyright-direktiv artikkel 13, som vil drepe internett som vi kjenner det. Og der synes jeg det er litt rart. Hvorfor er det noen som bruker Facebook, eller YouTube, eller Twitter, eller Instagram, som ikke publiserer masse om artikkel 13? Tror de at det er falske nyheter? Skjønner de ikke hvor alvorlig dette er? Er de ikke klar over at det kommer til å bli slutten på internett uansett? Altså selv om Norge kanskje ikke blir med, jeg tror jo ikke på de norske politikerne. Altså Norge pleier jo å slutte seg til alt det EU gjør. Både det som er godt og det som er dårligt. Men altså bare se på politikerne, de norske politikerne. EU, de har jo gitt opp datalagringsdirektivet. Hva gjør norske politikere? De vil lage et norsk datalagringsdirektiv som er like gale som det som EU har forkastet. Så nei, jeg stoler ikke på norske politikere. Jeg er redd for at de kan finne på å implementere artikkel 13 og 11 i Norge også. Ja, Sindre, han spoler fort forbi. Ja, jeg beklager at jeg lager lange kaffeblogger, men jeg prøver å ta reprisene på slutten. Jeg tar bare repriser på ting som jeg ser at ingen har sett, eller praktisk talt ingen har sett. Men jeg vet jo at du, Sindre, er en av de som er litt trofaste, som ser ofte helt til slutten. Men hvis jeg ser da på visningsstatistikken at en video... alle sammen slutter å se den etter 30 minutter, og det kommer noe veldig bra etter 35 minutter, så prøver jeg meg med det en gang til. Men jeg gir jo alltid beskjed om at det kommer ikke noe nytt etter dette da. Så jeg skal prøve å unngå for mye repriser, men det hadde vært kjekt hvis noen flere hadde sett disse videoene. Altså det ser ut som folk ikke er klar over hva artikkel 13 betyr. Ta så skriv noe på egen Facebook-profil nå, med en gang, om artikkel 13. EUs copyright-direktiv artikkel 13. Last ned en video fra YouTube, og last den opp til Facebook, eller din egen YouTube-konto, eller helst begge deler. Kanskje ikke du vet hvordan du laster ned fra YouTube. Kanskje jeg skal lage en video som forklarer det. Det kan vi gjøre. Skal vi se, gratulerer med dagen, Knut. Kjekt å bli kjent med deg, sier Ove. Ja. Skal vi se, det der er det noe sånn... Vi har kanskje aldri møtt hverandre, Ove. Jo, dere er nødt for å ha gjort det. Altså, vi spilte jo inn piratradioprogrammer i samme studio. Det var i Ove, eller far til Ove, som gikk til hytter. Vi sendte de opptagene som vi gjorde i studio på Byhaugen. Jeg husker ikke helt den ønskekonserten. Der er Bortolf med, og Eddie er med, og Ove er med. Men du er vist ikke med på den ønskekonserten. Nei, du er vist ikke det. Men det ville vært helt sinnssykt hvis dere ikke traff hverandre mens vi holdt på med piratradio. 2 radiopirater som aldri traff hverandre. Det blir jo sånn som sånn løper med ulike farger. De vil jo aldri kunne treffe hverandre. Ja.
Nei, det er Ove som er interessert i sjakk, hos andre dødelige. Nei, ja, det var vist Norgesrekord i seere, omtrent det som NRK hadde på den ekstraomgangen i sjakk. Jeg må jo tilstå at jeg så på han jeg også. Halvparten av annen parti og hele tredje parti. Første parti det så jeg ikke, da var vi ute og gjorde noe mye viktigere. Vi var ute og så sponset driften til en bar her, og drikke litt alkohol. Men ellers så, Ove hadde jo også aksjer i RFM. Var mye oppe i studio. Han er jo til og med på videoen fra RFM-studio. Det er til og med Ove som har lagt den videoen fra RFM-studio. Så hadde det ikke vært for deg, Ove, så hadde vi ikke hatt opptak av det i det hele tatt, så tusen takk. Men jeg kan da ikke... Ja, nei, jeg vet ikke, jeg. Ja, takk for hyggelig hilsen, sier Knut, og det samme tilbake til deg, Knut. Tenk om 4 år, så er jeg like gammel som du er nå, sier Knut. For å si det sånn, jeg håper at det blir lenge til du tar meg igjen. Og det er jo noen som har spurt hvordan det føles å bli 60 år da. Jeg skal ikke si at det er noe sånn... Det er ikke noe som er hurra når jeg er 60 år. Men jeg har mer lyst til å bli 80 og 90 og kanskje 100 år, hvis bare helsa holder. Og som en sa, som det var en som sa her i en kommentar, at... Ja, det er i hvert fall mye lettere å bli 90 hvis du har klart å bli 60 i forhold til hvis du ikke klarte å bli 60. Så, nei, det viktigste er vel å være i live og prøve å holde helsen i orden. Og jeg må tilstå at jeg må gå ned en hele båt i vekt. Så da er det jo godt å ha fått denne her point of view. Så jeg kan gå ut og filme med sånn. Men se, hvor han er produsert. Record memorable videos. Nei, det står ikke hvor han er produsert. Men når ingen skrivefeil, så det, i engelsken så det så ikke ut til å være et kineserprodukt. Det der er jo en sånn, skal vi kalle det en anti-selfie. Anti-selfie. Ja, kanskje skal ta og bruke den på veien bort til apoteket nå. Kan vi se det etter at dere har fått høre litt mer om artikkel 13. Stopp artikkel 13. Det er vel det vi må være sammen om. Nå skal jeg bort på apoteket og handle litt piller, blodtrykkspiller. Du vet. Og skamle menn, vet du. Jeg fikk i hvert fall bare frisert av meg en del av det grå håret i går. Men nei, jeg skal ta meg skikkelig sammen. Jeg vil ikke si hvor mange kilo jeg har lyst til å gå ned, men det er ikke så rent få. Nei, nå skal dere få se EUs copyright-direktiv-video, en nye, ikke en reprise, det er nye. Så den har du ikke sett, Sindre. Og etter det så skal jeg da bort på apoteket med min lille dings, point of view dings. Så, ja. Ta så skriv noe om EUs direktiv 13 selv, altså. Det er viktig. Folk har jo ikke hørt om det, det er jo helt sprøtt. I had a bad feeling about this. It was freaking justified. Yeah, good times. Just responding to this off the cuff here. The EU copyright directive has indeed been passed. On the plus side, if you're a fan of tyranny. I'm going to read Julia Redda's comments on this immediately after the fact. Julia Redda from the Pirate Party or something like that. She's been pushing against this for a long time. That's Articles 11 and 13. They're basically this close now. Very little will stop it at this point from being completely ratified. I think I've heard later this year. I've also heard January. But anyway, we're months away from the death of the European Union's internet.
If you're in the European Union, well, and even if you're not, I mean, this is going to affect everywhere, really, because if you do business in the EU and you're trying to reach EU customers, if I'm trying to reach subscribers there, I don't know how it's going to operate anymore, because this, to me, looks like, I mean, this really looks like the end. This is going to be so unbelievably unworkable. And I just don't think this is bureaucratic incompetence. A lot of people want to say that, hey, this is just, it's out of touch boomers who don't know what they're doing. And I'm like, I don't know if I buy that. See, I think it's much simpler than that. I think this is a case that the EU has been dealt a blow with Brexit. They're already trying to take away Hungary's voting rights. I saw that on Nigel Farage was saying that. And they are afraid of rising populism and right-wing this and that and the other. Truth is, it's just patriots. Yeah, I'm sure there are some far-right people too, but it's just patriots coming out going, I don't recognize my streets anymore. I don't want to live in a radically changed country. I want Sweden to remain Swedish, France to remain French, Britain to remain British, Ireland to remain Irish, and so forth. Italy to remain Italian. And they're looking around and they're going, yeah, I think maybe we've hitched our wagon to the wrong star. And yeah, maybe this isn't a good idea. And I think the EU knows this, and I think they want to control the spread of information online. I mean, that's a fairly basic reading of the situation, but I think it's obvious. They don't want another Brexit. They're keen to hold on to power. At the same time, there's corporate interests in the music industry, for an example, in the movie industry, who've struggled with piracy for years. They look at this as an opportunity as well. So, of course, there's different invested groups. Read what Julia said. Now that Parliament and Council have adopted their positions, we will have one final chance. Yeah, one last chance. One last chance. I feel like we're saying that every time. One last chance to reject hashtag upload filters and hashtag link tax in the final vote on the directive after trilogue, probably in the spring. Talk to your governments meanwhile. I get where you're coming from, Julia, but maybe that's the problem. And this is black pill for me to say that, but considering the EU doesn't respect democracy, democratic will of the people, it's tried to undermine Brexit, it's asked France and Ireland to vote again in referendums. I think the problem is that we talk to our governments, and this is the same with the situation with the threat of regulating social media as public utilities, because all it's really doing is going to the mommy daddy figure of the government and saying, dear Mr. Government Man, can I please do this? We're asking permission too much. We should not have to ask the EU, because the EU shouldn't be involved in this at all. The EU should have zero jurisdiction of the internet. I'm against geo restrictions, so for one, because the internet should span the globe uncensored, but we shouldn't be going to them at all. This is the issue, that we're falling into this trap of playing their game based on their rules. So it's like the EU wants this to come to pass. They voted overwhelmingly in favour of 393 to 279 for the upload filters. Sorry, the link tax. The upload filters was 366 to 297. And we're expected to go to our MEP. And look, this was the only strategy that was available to us. This is why I suggested it. But we go to our MEPs and then we say, hey, Mr. MEP, Mr. Member of the European Parliament, I don't know where their allegiances are. I don't know what their loyalties are. They may very well want a nice cushy job in the European Parliament for the rest of their lives. Would you please do this thing for me? It's like they have the levers and the controls of power, and we're expected to go and ask them nicely to not do the thing that they deliberately want to do to control us. What incentive do they have? That's the problem. I mean, we're going to politicians and we're getting political about it, which is fine. But politicians want power more than, I guess, they want freedom in many instances. And I'm sorry, but I don't want to sound like a friggin' anarchist here, but I think you understand what I'm trying to say. I just don't think any of this is going to matter in the long run. I think the only positive you can take out of this, and I'm reaching for a positive here, is that, and I'll get into some of the craziness about this. Now, I've covered it already, so those people who don't know, where have you been?
if you don't know the dangers of this directive. But the only real positive I can see is that it will wake up the normies who have been just asleep and not understand. When they turn on their phone someday and they're like, how come I have to pay for this service? How come I can't share this link? How come now? There's a thing in there, like if you've got a small blog, you have to constantly monitor for terrorist content, however that's going to be defined. Certain comments that could be in your comment section of your little blog there, 24/7. How are you going to police this? Right, when things become impossible, when you can't access certain content, when you can't access customers because your small business can't operate, when you suddenly have massive fees, linking fees, when you're no longer allowed to engage in transformative fair use, this job that I do here would be impossible because you can't do response videos. And by the way, the deep web, the dark web, the alternative social networks, they're not going to get you out of this. Because the issue is going to be the level of copyright legislation, which is going to manifest all across the internet, right? Not just in a few select social network corners. It's going to be everywhere. So the individual who will really be responsible in their own business for whatever it is they're publishing. Larger publishers will have to pay a larger amount. And by looking at YouTube and Facebook and all of these companies as publishers, they're going to be going, we have to pay all this money now, and we have to run these databases. Maybe we just don't operate in these countries anymore because it's going to be too expensive. And this is where we end up with basically an internet that is akin to that of China. I mean, if you want to get worse about it, it could be the internet of North Korea. I think they've got like 600 websites. Yeah, it's basically an intranet site, and they have this operating system in North Korea called Red Star OS. It looks like a kind of a hodgepodge of other operating systems. It kind of looks a little bit like a Mac OS. The years on it, it doesn't go from the Gregorian calendar. The years begin from the birth of the dear leader. So look, anyway, that's an extreme example. I don't think we're going to go down that road, but to be fair, I mean, we're not going to be far off it. If it's a case that the hyperlink itself is largely untenable, and that it comes with terms and conditions for sharing content, for previewing content, for having copyright surrounding the headline of an article, whereby if you have 2 or more consecutive words in it that were used by another publication, they're going to assume that you breached their copyright, even if it was accidental, coincidental, whatever. So I mean, none of this makes the internet workable. And I'm thinking, do I need to emigrate now? I don't know. And like I said before, just because some people are like, hey, we're in Britain, we're going to get out of this, it's not going to affect us. Yes, it will. Of course it will. I mean, that's it. There's going to be large sections of the populace of this planet that are going to effectively not be able to see your content. You're not going to be able to reach them. Of course it'll affect you. Of course it will. And that's why, to his credit, Philip DeFranco made a video saying, obviously there's millions of subscribers he's not going to be able to potentially reach. I want to reach the world with my message. I don't regionalize it. I don't geographically restrict my content to anywhere. I want everyone to see it. But anyway, that's neither here nor there. I mean, fundamentally, it's going to make things from a legal perspective very difficult to do anything. And of course, this is a massive threat to democracy. It's a threat to freedom of speech. And I know why it's being done. It's obvious why it's being done. And there's a lot of nefarious actors probably involved in making this happen. She just says, Article 13 vote, the European Parliament endorses upload filters for all but the smallest sites and apps. Anything you want to publish will need to be approved by these filters. Perfectly legal content like parodies and memes will be caught in the crosshairs. Yeah. I mean, memes. Anything transformative. The fun and what was great and good and revolutionary, innovative, creative about the web is over. And it dies because of copyright. What do we do now? Build another internet? Why is this necessary? There's nothing wrong with the first one. Tyranny rises really when people do nothing, but mostly when people are sitting there not paying attention. It's like a game of chess where your opponent makes a move that you didn't quite anticipate, and you're like, oh crap, I'm in check. I didn't see that. No, you're not in check. You're in checkmate. It's a slow, steady, incremental, one step forward, 2 steps back. They wear us down all the time. You're fighting too many opponents at once. Your punches get sloppy.
and eventually just go, oh, I'm tired, I can't take anymore, and then that's when they swoop in and take everything. The Parliament will now enter into final negotiations, this is from Julia Redda's blog, with the Council representing the member state governments. Unfortunately, all the concerns by academics, experts and internet users that led to the text being rejected last July still stand. Unless filters are explicitly excluded in the negotiations, public protest will only increase, and the entire directive may very well still be rejected when it comes up to the final vote right before next year's European elections. Maybe, and I do appreciate your optimism there in the face of this another gallant fight, Julia, but what I would say is you can also look at it, they're this close, they know they're this close to pushing this thing across the line. They don't have to do very much of anything. We, on the other hand, have now left this to the final hurdle. We've left this right till the very end to try and turn this thing around, which means that we have a much, much bigger task ahead than they do. So that's it. That's the end of the video. I got nothing more to say. I look forward to your comments below. There will be more follow-up on this and fallout from it. Crazy times ahead, but yeah. Rising tyranny. That's how you know you're alive. See you next time. Vi jo egentlig veldig sent ute da, med å reagere mot EUs copyright-direktiv, artikkel 11 og 13. Det jo det at politikerne, de har jo holdt dette direktivet helt hemmelig for oss. Vi har ikke hørt om det i det hele tatt. Altså, hadde dette vært i nyhetene, i Dags 18 og på Dagsrevyen og debatten, sånt på NRK-trollet, så jeg helt sikker på at det hadde aldri blitt noe av det. Men vi har ikke fått vite noen ting, det har vært helt skjult. Det ikke en eneste YouTube-bruker i Europa som forstår hvor gale det Ja, nå skal jeg få på meg denne dingsen, min anti-selfie, og gå en liten tur. Bort til apoteket og tilbake igjen. Mens jeg nå får på meg denne anti-selfie-devicen, får dere noen ferske bilder fra Stavanger i dag.
Visste du at FN nå har begynt å påvirke mediene? Det vil si, på en måte pålegge regjeringer rundt omkring i medlemslandene å påvirke mediene til å få et litt mer positivt inntrykk av muslimer. Ærlig talt, altså. Vi vil ikke ha flere muslimer i Europa. Det er mer enn nok. Og så FN da, skal begynne å blande seg opp i det. Og vil at det, rett og slett, det skal være, altså avisene skal fremstille muslimene som vennligere. Migrasjonsdirektivet, eller noe sånt kaller de det. Men altså, vi vil ikke ha flere muslimer, og dere ser jo hvor gale det er. Hør hva huderne Hillary nettopp sa. Vi liker jo ikke Hillary. Vi liker jo ikke Krøllen heller. Men vi stiller i hvert fall ut et bilde i dag også. Det bildet vi stilte ut i går, det forsvant i løpet av et par timer. Så Knut har rett. Alle utstillingene her på Galleri er relativt fort utsolgte. Eneste var den første da, som brukte, ja det tok vel faktisk halvannen dag før noen så syn på det. Men det var noe voldsomt trist bilde også. Ja, her er det en alarm, noen som kjører ut med hjertestartere. Godt å se at det spanske helsevesenet fungerer godt. Jeg må tilstå at jeg har aldri hørt om EUs, eller FN er det denne gangen, FNs migrasjonsdirektiv, hvor de forskjellige landene blir oppfordret til å påvirke presse, radio- og TV-stasjoner til å fremstille muslimene på en mer vennlig måte. Det er det dummeste jeg har hørt. Derfor er det minste bra at Venstre går imot det. Jeg kan jo ikke fordra hun Trine Skei Grande, men hun gjør i hvert fall jobben sin her med å gå imot det. Det er det dummeste jeg har hørt. Skal altså regjeringen vår prøve å påvirke mediene, de frie mediene, til å fremstille muslimene på en vennligere måte? Aldri, aldri, aldri. Det er det dummeste jeg har hørt. Rett og slett. Ja, før vi tar en veldig, veldig kort reprise om artikkel 13, så får vi jo se på tingenes tilstand i Øygarden. Skal vi bruke uttrykket «no-sig». Det var det vi skrev når det ikke var noen endringer. «No significant changes» står det for. «No-sig». Men den blå båten har i hvert fall kommet på plass. Så kanskje de i løpet av et par måneder eller noe sånt klarer å få tømt den for olje. Ja, det kan jo gå fortere også. Aldri godt å si. Forsvaret kan jo slå til med å være effektive. Det
So the first thing that I want to talk about is Article 13. Okay, so what's happening in the European Union at the moment is that the European Union is trying to do their best to help with copyright law, to make sure that people's copyrights is not infringed, which is a great thing. That's something that we're all hoping for. Everyone that's creating content doesn't want their content copied, all right? But the problem is that right now, YouTube, the way that it's designed is that YouTube, under the Article 13 legislation, would be liable for everything that's being uploaded. So if there's a copyright breach within the European Union, then YouTube would be liable for that, and not the guy who's doing the copyright infringement. And YouTube has gone out and said that if this goes into law, what we're going to do is we're going to stop creators from uploading content from within the European Union to make sure that we comply with the law, basically. And specifically, that's channels that are using clips from, for example, news organizations, and I do that. You know, if there's a big news article about a specific aircraft accident or incident that's happening, I'm going to do that. And I also use some segments from other YouTubers, which I then put a description, you know, a credit in the description of the video, making sure that, you know, you guys, after you've seen the video, you can go in and you can check it out and you can see the full-length video. There are normally some fantastic creators out there that I feature, but if this legislation goes through, that will not be allowed anymore. And what will happen is that channels like mine and other similar channels within the European Union is just going to get shut down. So it's really, really important, guys, that you get the Mentor Aviation app, because if this happens to YouTube, then the only way that I'll be able to create content is by uploading it through my own app and then making sure that you guys get those videos anyway. And also that you lobby, that you contact whoever is in government in your country and tell them that you think that this is horrible. I have a link here in the description as well to the Save My Internet campaign that YouTube and other giants are doing. Of course, this is not, you know, they're not doing this because they love content creating. They're doing this because they want to save their business model. But still, it's worth to lobby. It's worth to push that you guys want to make sure that channels like mine continue to exist. So do that. Hej kära publik, hjärtligt välkomna. Vi ska kora skönhetsdrottningen mitt framför era ögon. Vilken härlig publik ni är! Flickorna! Får jag lov att presentera vinnaren? Om du skulle få bestämma i världen, vad menar du skulle vara annorlunda då? Jeg synes det er innmari om krig og fred og religion og politikk og sånn. Og så synes jeg det er innmari viktig at skjønnheten kommer innenfra. Kaffebloggen i HD og uten lydsensur finner du på YouTube. If you don't have any art, you're pretty much lost.